God dag, folkens. Velkommen til en ny videoanmeldelse her på forsvingende.com. Jeg skal i dag anmelde plate presentert i Forsvingende uke 36 nummer 2023, nemlig det nye albumet til Striplers fra Sverige. En bra plats i livet, det er titelen på den nye plata doms. Der finner vi mange nye låter. Vi finner en flamingo medley. Det er Striplers har laget en medley over en del av låta fra sine venner i Flamingo Quintetten, og så finner vi en nyinnspilling til en av mine gamle Striplers favoritter fra 80-tallet, nemlig sangen Fredag Kveld, som kanskje er den beste låten på plata, slik jeg ser det. For når det gjelder Striplers, så må jeg bare si at jeg synes de har tapt seg på den senere platen sine. De har endret litt på stilen. Når jeg satt og hørte gjennom plata på nytt, at nå, før jeg gikk og laget en anmeldelse her, så føler jeg at de begynte å dreie stilen litt mer om at rockabilly og litt sånne ting, og det er liksom ikke slik jeg kjenner Striplers ifra den gode gamle tida, for å si det sånn, da jeg har alltid vært stor fan av Striplers, men er ikke like stor fan av dem lenger, det må jeg bare ærlig innrømme. For jeg synes at stilmessig så har de tatt seg litt, og de lager ikke fullt så sterke låter som de lagde tidligere. Selv om vokalister synger like bra, de spiller like fint, og det låter like bra til det tekniske og musikalske på platen, men det er det låtmessige og litt sånn stilmessige som jeg synes har tatt seg litt når det gjelder Striplers da, som er ikke helt slik de var på 80-90-tallet, da jeg liksom var kjempefan av dem. Så det synes jeg er litt synd da, at de har tapt seg på den fronten der, men nå er det ikke noe dårlig plate med gitt ut. Det er jo en gjennomarbeidet og bra dansbar plate, veldig mye dansbare låter. Og det er jo en plate som jeg tror dansepublikummet vil like veldig godt, så jeg vil ikke slakte plate her. Og på radioprogrammet så ga jeg plate en solid femmer, altså en ren femmer på terningen. Da skal han ha den ærlig fortjent. Men jeg føler nok at Striplers, slik jeg kjenner dem, det er et helt annet band i dag enn det det var for en 25-30 år siden. Selv om de har byttet ut noen medlemmer, de har jo hatt et par de som er lengst nå da. Det er en Kjetil Granli og en Kenny Samuelsson, og så har nylig en Anders Larsson gitt seg. Han har vært med ganske mange år og gjort mye bra etter Striplers, men nå har han gitt seg i bandet. Jeg er litt usikker om han ga seg før de spilte en plate, eller om han ga seg etterpå, det skal jeg ikke uttale meg om. Men Kenny og Kjetil hadde med meg fra, i hvert fall fra 90-tallet, og ja, de har fått noen nye medlemmer senere året, og de skal vel kanskje ikke forlange at de holder på den samme stilen de hadde på 80-90-tallet, før dansemusikken i Sverige har jo forandret seg. Og markedet har forandret seg og sånn, så skal vel kanskje ikke forlange at de skal holde på, tviholde på akkurat samme spillestilen som gjorde på 80-90-tallet. Men for min del da, så var det 80-90-tallstilen som var Striplers for min del, og som jeg likte så godt. Og siden den har vært borte, så er det grunnen til at jeg ikke er like stor Striplers-fan lenger nå i dag. Så slik er det bare med den saken. Jeg får liksom ikke gjort noe med det, for å si det sånn. Men femmeren på terningen da, den skal de få til meg, og det er for de lager dansbar musikk. De synger bra, de gjør god jobb i studio. De spiller bra, og det er lydmessig veldig fint. Og ja, taktmessig så er det hovedsak, det er mest, aller mest brorparten da. Så låter er nok uptempo-låter, og så er det noen sånn rockabilly-låter her. Nå er ikke jeg sånn kjempefan til rockabilly, hvis jeg ser borti fra et par norske band som heter Teddy Bears og Vaseline og Bilopphøggers, hvis jeg ser borti fra dem to, så er ikke jeg sånn kjempefan til rockabilly-musikk, og på den nye plata til Striplers, så finner jeg flere låter som vil plassere litt i rock'n'roll og rockabilly-kategorien da. Nå vet jeg mange som liker det også, som liker den type musikk, så bør du absolutt høre på denne plata her. Ligger på Spotify og andre digitale plattformer, jeg vil anbefale deg å gå inn og høre på den. Du som liker svingende dansemusikk vil nok like dette her også, det som har likt Striplers som senere året vil nok sikkert like denne plata også, men ja, det er vel ikke så mye mer å telle for egentlig, så jeg farer for å gjenta meg selv, så tror jeg skal avrunde her, og så skal jeg bare si at plata heter, gjenta det, heter På en bra plats i livet, og
inneholder hovedsakelig nye låter. En sånn EPA-remix, som jeg nevnte tidligere i anmeldelsene mine, de har rocka til poppa og rocka opp en gammel låt, en vanlig danselåt da, som har laget litt mer sånn ungdomlig preg på, men den spiller ikke jeg for svingende, for det er ikke stilen jeg kjører i for svingende. Men det kan tas med en kuriositet at den EPA-remixen som er med på denne striplersplata, det er faktisk den mest strømma låten på hele plata. Den er strømma mye mer enn de andre låtene på plata når det gjelder strømminger på Spotify. Så det har tydeligvis vært den mest populære låten da, den EPA-remixen, så da vet du det. Og så er det Fredag kveld da, som er min favorittlåt, for den likte jeg veldig godt i barndomstida mi. Og så er titellåten veldig bra, det kan du nevne, på en bra plass i livet. Det er kanskje beste låten til de nyskrevne låtene, for å si det sånn. Så da får vi avrunde anmeldelsen her. Ternekast 5 til Striplers og plata på en bra plass i livet. Takk for meg. Følg med på forsvingende.com, så kommer det snart flere videoanmeldelser her på bloggen min. Ha det godt så lenge, alle sammen.